Da har vi kommet oss til vanninstallasjonen vår. Her kan du blant annet lage demninger for å få lys i husene. For å skjønne hva som egentlig skjer når vi får lys i husene, så kan vi følge prosessen litt baklengs. Vi må altså skaffe elektrisk energi for å få lys i husene. Denne elektriske energien lager vi i et vannkraftverk. Inni kraftverket så har vi en generator. Og hvis du er litt usikker på hva en generator egentlig er, så kan du se en egen film om generatorer. En generator har altså magnet og metalltråd. Og vi er avhengig av at magneten snurrer rundt metallet for å lage strøm. Men hvordan er det egentlig magnetene begynner å snurre da? I et vannkraftverk så er det nemlig vannet som gjør dette. På magnetene så er det festet en turbin. Og det er et slags vannhjul som når det får vann på seg, så snurrer det rundt. Og jo mer vann du klarer å hive på det vannhjulet, jo fortere går det rundt. Så vi er altså avhengige av at vannet har stor bevegelsesenergi når det treffer turbinen. For at vannet skal kunne bevege seg så fort, så løfter vi det høyt opp før det renner ned. Når vi løfter noe høyt opp, så sier vi at det har fått potensiell energi. Her i Norge så bruker vi de høye fjellene våre til å gjøre nettopp det. Oppi fjellet så ligger det demninger som samler masse regnvann. Når vi har samlet nok vann, så kan det renne ned i stor fart, treffe turbinen i vannkraftverket, og vi kan lage strøm til husene våre.